Audun Solheim, vi plukker ett poeng mot Lillehammer. Er trenerapparatet fornøyde med det, eller? Ja, både og. Altså, vi ligger under 2-0 ved pause og klarer å komme tilbake til 2-2 i andre omgang. Så den opphenting er vi fornøyd med. Men samtidig er det en kamp som vi helst vil ha 3 poeng i på hjemmebane. Så sånn både og. Og en meget god debut av Peter Gaberski, nye spissen vår. Ja, det var helt supert. Han kommer inn og skårer 2 mål og gjør en god kamp ellers også, faktisk. Så det virker lovende utover høstsesongen. Så til helgen skal vi opp mot Tønsberg. Jobbes godt på treningsfeltet nå om dagen? Ja, jeg synes vi hadde en god økt i dag med mye trøkk i, og gutta ser ut til å være på topp. Var litt fryktelig litt skadesituasjon etter Lillehammer-kampen, men det ser bedre ut enn det vi frykter i helgen, så det lover bra. Og til slutt så er det jo helt naturlig å spørre om, er du personlig fornøyd med den plasseringen vi har på tabellen akkurat nå? Vi ligger på 7. plass. Han ønsker seg alltid å komme litt høyere på tabellen, og det er der vi jobber for hele tiden. Så jeg vet ikke, vi får jobbe knallhardt og se oppover på tabellen, og så får vi holde oss der laget i nedrikstida langt, langt bak, så får vi se hva det blir klart ut. Men fornøyd og fornøyd, du vil jo alltid litt oppover.